Vil du se hva du har fått? Ja. Mm. Hva er det? Hvilken hånd vil du ha? Den. Hvilken hånd er det? Er det høyre eller venstre? Venstre. Sikker på at du vil ha venstre? Ja. Ok, helt sikker? Mhm. Du er det? Ja. Ok. Og hva skjuler seg bak venstre hånd?